God kvöld og velkommen av møte som vi kjent fra Ebenezer i kvöld, og det er strøyma som vi har gjort for sunnemorgenen. Hjertelig velkommen begge til førjen og til som sitter alle stedene rundt om i verden. Vi får begynne ved å synge sangen nummer 126, God sendte sånn Herren Jesus. God sendte sån Herren Jesus till okkara vikarnas hånd. Han gav sitt liv till och med att frälsa och visste att han kunde lösa dejans bond. Mun Jesus lever och du skall leva. Mun Jesus lever, sigur kött ein dag heima och sucha skall mun frälsara och för en stund ta att möta Golgata. Mun Jesus lever och du skall leva. Mun Jesus lever, tryggur tryggve han vill med laja mot liver värst att leva tog han älskar mig. Skulle be sammen. Jeg går fær i himmelen og vi takkar der fire at vi såleis kunne komme sammen og hente hatt herre. Sjalt om enda coronasmittan får och när jag kommer samman så kan ta årtut vara boa och vi kan komma samman och hämta hotta lust efter årtun kvar en vid stött här. Tack för enda för att vi öja. Tack för att du älskar oss och kvann önstakan herre. Tack för som vi sunko nu god sände sån Herren Jesus till okkara vid kärlekshånd. Du älskar oss så högt att du gavst en son av frälsa oss. Så att vi tryggva han kunde få ett evigt liv hemma här i himlen. Och till okkara framtid okkara vån att jag är färdig igen från oss så skulle vi vara hemma här. Och herre, vi ber om att årtut som vi bo i kvöld och det som vi sjunker och sagt herre att hemma ära till och vara till sikning och till uppbygging för människor herre. Och om det kanske anker som inte känner till att tandla dig med och löjta till togen och tryggva till. Du önskar att alla människor skulle vara frälst och ta tack och prysa vid där fyra färger. Och Jesu dyra bara namn. Amen. Vi skulle halda av fram ved Sintja nummer 608,
688. Ei kjenne morgen dagen, og synge endelig vel vi. Kjenne morgen dagen, leve best, ein dag og sen, boar fire framman liggja, myrkleit skog, og vandar hen, letje vi Jesu føtter, store han greier alt, fyrest vi hans lit og glavor, han var kvært enda galt, ment mer fire framman liggur, og kjenn og homast men Jesus vyser lam, hjärstare, kvörst i närveror, nian bräcko och kvannstos, lattare, silverlit närgeras gods, här som solen stövot skynor, tar ei gera syne gråt, och man alla boan, fjallene morlofte blått, mengt mer fire framman liggur, og kjent og homast men var kvörötlån heldur, veit at Jesus vyser lam. Ei kjenne morgen dagen, kanska men tan god som føyer spurven, lukar med og tjamer kvør en lagnan gjerst og skal færa djøgnon eld og flån, han nær og gongur undan,
lyser lang, veit at Jesus lyser Nu har vi ett Roland till skål. God kvöld, hjertelig velkommen. Vi færa i kvöld at sa noen om evne god og evne snur seg om at god virkande, nærværende, gjevande og oppoffrande. Og det er sålesna som Johannes apostelen tolkar hendan Guds veruleika fyrir okkom. Lat okkom eina løti hugsa om hva setningren god merker. Året hever en særstegan tøytning til måneder å sia hessen bileren moin og å sia hatta badne mutt. Jeg kan selja bilen til han moin, men jeg kan ikke selja badne hovast til mutt. Årsøkjen at jeg og badne knytt saman av en særlig støye og i en personlig sambande, og dette sambandet krever arbeid og omsorgan. Jeg i samskiften vi badne, helt ørvise knytter et badne enn knytter et bilen. Jesus sjálfur brukar ofta året og ta han gjør det, så gjør han det særstegan hot til særlige skje kjente setningar her han lyser sin veruleika og Guds veruleika og i heimen og jøknen året Jesus sjálfur tolkar året vi en virkande, nærværande, aktuellon veruleika. Vi kunne tega nøkker dømer. Han sier, jeg løvsins brei. Det vil säga at han mettar okkon, bæge andalige og fysiskt, til å tarvar okkon kvann det. Han sier, jeg i heimsins ljós. Det vil säga han leier okkon i jøknen alt myrker som vi kunne komme i jøknen. Han sier, jeg i dittnar. Det vil säga at han åpnar nudjar dyr fyrir okkon. Hver trangstøve vi så enn i ui. Og i hesson døvun letast dyr atter, men dyr letast eisen i opp. Han sier, jeg i hin gau i hyre. Det merker at han nærværende og virkande, og verger og leier, og i tryggleika, borster ur ødlån vanta. Han legger at træd, jeg oppreisnen og løyve. Og hette hever en særlig antydning, en dobbelt antydning. Han gjør okkur nytt løyv her og nå, og samstundes gjør okkur visse om av et løyv og i røyge hansara. Han oppreisnen og løyve. Han sier, veveren sannleikjen og løyve. Hva vil det sia? Han tann lei som vi som mennesker skulle genga og i sannleika. Det vil si noen sann, ekta og ærlig og løyve. Vi får et satt løyv at liva vi Guds kvalitet, Guds digd, som han kan gjøre okkon, og han kan føre okkon til. At enda, og i hesson setningen om skjei som jeg har nevnt, så sier han, jeg vintreie. Og det løser et annet virksomhet for okkon som Herren Jesus heie, at vi greinarnar av vintreanon, og Kristus boleren, og fra honom får vi okkara løvsorske, okkara løvsmeie. Året løser så stad for okkon Jesu aktiva virksomhet. En annen mynd som kunne hjelpe okkon et synder at hugsa om til dømes vitan av bårene. Men om han ikke løser, ja hva så han ikke en vite. God ljós. Lad okkon lesa et brot fra Johannes breve til apostelen som i brevnen kjøsar hever et brot her han løser fyrir okkon hver god og i vereleikan hun
Og vi kunne lese fra 1. Johannesbrevet 6, vers 6 i kapittel 4, og til 12, og så gjerne fra 16 til 21. Og her fer apostelen og døptene vi årene og vi kunne høre hvordan han skriver. Han skriver, «Tid elskau, let jokkun elska hverst anna, tog god, han kærleitje. Tog kærleitjen av gode, og hvert han elskar fødder av gode og kjenner god. Han ikke elskar, kjenner ikke god, tog god kærleitje. Tog kærleitje Guds åpenbæra av middelen okkara, at god har sendt sånn som hin einborn i heimen, for at vi skulle leva vid honom. Og i hesson kærleitjen, ikke at vi har elsket god, men at han har elsket okkon og sendt sånn som til båd for synder okkara. Tid elska og hever god elska okkon så, ta skilta eisne vid at elska kvart anna. Ongen hever nekran du se god, elska vid kvart anna, ver god, verandi ui okkon, og kærleitje hansare fullkommen ui okkon. Og så heldur han av i ørende 16, og vi hava lært å kjenne og hava tro kærleikan og god hever til okkara. God kærleik, og tann vi verandi i kærleikan, vi verandi i god og god i honom. Og i hesson kærleiken vår en fullkommen tjåkon, at vi hava derve dauma det. Det anså han så eisne vid i hesson heime. Øtti ikkje i kærleikan. Nei, en fullkomne kærleik regur øttan ut. Tui øtti hever straffen og ser, og han som øttast ikkje fullkomne kærleikan. Vi elska, til han elskar okkom fyrst. Sier onkur I elsker god og heter broversøyn, så han liknar. Du tann, og ikkje elskar broversøyn som han har skje, hvordan kan han elska god som han ikkje har skje? Og hetta bo heva vid fra honom, at han elskar god, skal elska broversøyn vi. Det pura greit at I hesson bråte talar Johannes om Guds kærleika. Og Guds kærleika ørvise av mengan hatt enn okkara. Han alltid virkande, nærværende, oppoffrande og gjevande. Om vi hitja at en mynd som løser kærleikan fyrir okkon, så sutja vi at det blir til at vera saman, men om vi ikke djeva kvarjon øren okkurst, så sutja vi at kærleiken ikke verunlig. Vi låser jo I bråten og Janne at God åpenberar sin kærleika, og vi låser I bråten at God sender sin kærleika, og vi låser I bråten at God han kan leta okon liva I sin kærleika. Tvei som tatt kvar at øron, ja, hvordan kunne de elska hvert anna, utan at de ikke djeva hverjon øren okkurst. Det grundhoksanen I bråten vi har lise, at elska at djeva, ikke bare synder, men alt, og ta besta. Men vi så ikke eisen I bråten at kærleiken må rødjast. Tjonarfelagen, papen eller mamman må være nærværende og rødja kærleikan så han kan veksa. Vi låser at god hva merker det? Kjalt året som vi søtte, merker nærværende og virkande som papen og mamman. Alltid nærværende tja så noen kæra badne. Vi låser eisene at god ljós. Vi leser Johannes breven 1, kapittel 5,
kapittel 1 og vers 5, at God er nærværende av en annan hatt. Han er nærværende som ljós. Solen, hon er egentlig fjärst fra oss, og vi har ingen chans å komme opp av solena. Men selv om hon er fjær, så har hon i det her i havn, og nekvasten jeg har bygd, som vi har vært i samband vi, være skøynande, hvis noen fjolka hita nærværende. Så løsne er god, fjærer og nærværende. En likt, hon lyser, hon er i håndene, men hon lyser fjerst. Sev hever sina orske, fjerst og i vattnen og i fargen, til dømes under slattaratinte. Men selv om orskan er gøymt i vattnen, så lever vi i ødlund til ljøse og atler til orske som kommer inn i hvert heim. Sev orskan er fjær og hon er nær. Så løsna er god. Han er høgt iver ødlund, skapare, himmens og gjerrar, av ødlund universen. Samstundes er han okkon nær, så nær at vi ikke kunne renna fra honom. En annan nærleitje som vi opplever, det er, og i hesons hetningen, god er sannleitje. Hva vil det si? God er sannleitje. For okkon menneskje, så opplever vi liknene og sannleikan og i okkara samvitske. Og til ånden som kan fludja fra sine samvitske. Jeg kan ikke si at i det vil jeg ånga samvitske heva, men i morgen. Nei, og i samvitskene opplever jeg liknene og sannleikan, rattvise og oratvise, ta gåa og ta enda. Jeg kan ikke fludja fra Guds sannleika, ta i vire mynter og hansara bå og hansara lov, og sannleikan og i gode. Men vi kunne jo spyrja hva er sannleikje? Hva er kærleikje? Det er tar for spurningar menkan, men i bråten nun røyner Johannes at løysa fyrir okkon hva du begge kærleikje og sannleikje er. Jeg spurte ein hva kærleikje nu vær etter hansare hoksan, og han sier, jo, det er en skiftande kjensla som gonger opp og nyer, og så er vi av kvarver. Jeg sier, tås at du ikke helder nu om forelskelse, og jo, kanska. Han var ikke førefyrir å skilja mån av forelskelse og kærleika. Det er kærleikje og forelskelse, og det er forelskelse og kærleika. Men Guds kærleikje, han er trofaster og avbrøytelig. Og vi har en åring tja vismannen Salomo i Gamla testamentet om Guds kærleika. Og let oss lese til bråte. Han sier Salomo vi okkon, let ikke kærleik og trofaste vujja fra ter, binder teg om halsen, skriva teg av talve hjertatøns, så skal du finne nøye og få inte i egen Guds og manna. Her er et samheite brukt. Samheite for kærleika er trofeste. Samheite for kærleika er eisne hjelpsemme. Så leisne er Guds kærleike. Av og av så ber skriften okkon hitja hvordan djårene er. Vi har nekv at lære av djårene, sier vismævren Salomo eisene. Her er det eller tveir som narskas kvarjen øron, og i viring bodja seg skje synder fyrir kvarjen øron, og så er hjärsta samband her i middelen. Vi eier at kunna bodja okkom fyrir kvarjen øron og narskas kvarjen øron. Vi sutja til eisene, til den store føyleren skal tvørster om veien, og kvann verger han? Han verger sin luttla unga, og skulle det ikke helt gale, og onker biler kom, ja, så verger han framveis sin unga. Vi så ikke eisen at mennesker kunne bjerga kvarjen øron. Her er en mynd etter en av øden i USA. Her er en kvinna, en mamma, hon vil bjerga sin luttla badne, men hon slipper ångan ved, men hon vil ikke
gjevast. Hon vil heller dodja saman vi sunne badne, inntil en tredje kommer at bæra bæge. Såleisna Guds kærleik. Han ber okkon, og han kommer okkon til hjelpar. Og i ørende nudje som vi låse, og ørende tudje, her jeg vidt at legge merke til at Guds kærleik åpenbæra over en særstegan hot. Han åpenbæra over ved at Gud sendte sånn i einborna og i heimen. Og han åpenbæra at han hatt at det var Gud først som elska i okkom. Hesen kærleikin ikke bare et etisk hodtak, et filosofisk hodtak som vi uimynda okkom. Og dette en tjadna i okkarat kristne trygg til at Guds kærleik stedfester og en søvelig verleika som vi kunne lese om og som folk såg i Jesu krossfesting. Jesu krossfesting en mynd av til gjevande, oppoffrande kærleikanen midt i søvende. Tog tåsa vid om en verunligan stedfestan kærleika som fevner om alt okkara liv. Han som ser hendan kærleika og han som opplever hendan kærleika, hva hender vi honom? Han fer som apostelen sier at elska. Vi elska, til han elskar okkom fyrst. Vi elskar ikkje fyrir a få kærleika. Vi elskar til vi har finnje kærleika. Og det har vært han store opplevingen til Johannes. Han har opplevd å se så stor han kærleika at han fleit iver og måtte gjøre kærleikan vujare. Tøy sier han at tøy så elskar jeg god heimen at han gav sånn sin einborna. For hvert han uttrur at han ikke skal fortapast, men hava av et liv. Men vi kunne så grunda synder meiri av hva øtte Det finnes tvei slø av øtta, og det Guds øtte, og det menneskeøtte. Guds øtte, det ofta et miskilt ord, og i Guds øtta nå ligger viring, alit og lytne. Og i menneskeøtta nå ligger benkene, rassla, misalit og olytne. Og vi oppleva øtta. Men hva gjør vi øtta? Han ikke alltid latter at hava vi gjør. Vi kunne ta videre benchen, gøymokkon, kregvokkon, og videre hjertskipt, og vi var lamt, okkara kropper, okkara anlit, vi hertidje av øtta, og vi får ikke gjørst. Men badne saman vi foreldrene, og viring for foreldrene, det opplever glede og et smøyl. Det så imest hvordan øtten avvarskar okkon, og det så imest hvordan kærleiken avvarskar okkon. Og i Gamla testamentet leser vi om David som møtte Goliat. Han alla grunn til at øttast. Men ta han hei se Guds storleika og Guds verje, ta han var ensamatler ut i marskene, og bardest vi viddeljår, hei han finnes et så størst alit av God, at Guds øtten rek menneskeøtten ut, og han vann en sier. Og i skriftene så gjør vi at et lyfte knytt at året Guds og i samband vi øtten. Det apostelen som skriver
ta i Herren reker øttan ut. Han gjør okken et lyfte som knytt at kærleikanon og som vinner av øttanon. Vi leser i Hebreabrevnen 13:5. Han hever jo sjálfur sagt, jeg skal alls ikke sleppa her og alls ikke færa fra her. Ja, hatt et lyft. Og hever han en tøytning, hatt han sagt. Men hva kunne vi gjøre ved et slukt lyfte? Så reker lyfte øttan ut. Så vi kunne si av vi frøyen måte, Herren hjelparen min, jeg skal ikke øttast. Hva kan menneska gjøre mer? Hesen teksteren gjør okken et ambo at bruka som vi kunne teka til okken, og han setningren jeg skal ikke øttast, knytter at hver fætan vid hava av hver god og i verlekan. Av føreskolen måle så det avverst at hitje etter hver tøytning øtte kan hava. Og i okkara måle hava vid nøkker mer negativ år om øttan, og det grunnt i menneskeøtta. Jeg kan være øtta fotler, jeg kan være øtta bonden, jeg kan være øtta slien. Og det være vi ødel av og av. Men vi har jo okkara male noen kær år at træt. Og de årene knytt at Guds omsorgan. Jeg kan være øtta samer. De årene merker at mamman som leter battene ut av spela, hon pjøst ikke at nødvendigvis er være fullkomlige ivertidsen av øtta, men hon kan være øtta som. Det vil si omhoksen, hoksan til alle tøyene om sitt baden. Det positivt å være øtta samer. Vi kunne eisne være øtta kjent. Det vil si at vi sutja verleikan i egene, og tega hatt fire det som kan nøyve okkon, og tann øtten positiv. Vi kunne eisne enta være øtta leis. Og ta vi kvilande, fullkomliga og i Guds nerver, og i Guds omsorgan. Jeg har jo at teka noen år fram som løysa hvordan løy vi ta vid øttaleis og i Guds kærleik og i Guds omsorgan. Apostelen Paulus, han huksar i brorkærleika om sitt baden i trunne Timoteus. Og da skriver han, ta Timoteus kjemur, så ikke ta til at han kan være tjatikon øttaleiser. Han gjør versk herrans, ens og Ongen måtte vi vannvire han. Hjelp jo noen langer fram av leiene og i frie, så han kan komme til meg. Lukas teker eisene hette året opp, og han skriver om at livet og Guds kærleika og varvarsle. Han sier at Gud skal varvaita okkom, at vi bjarga av håndfudgjende okkara skulle kunne tjene hånden øtta leis. Og Paulus og i Lantjon, han skriver av samme hatt, og i Filippebraun 1:14, «Tui her vi våre allare løyvaktene og öllun hinun skillet, at her for Kristus skuld, i Lantjon. Og hinn flestu av brøren heva vi Lantjon munnen, og i alit og herranon finnes jeg enn meire derve at tala år gods, kvosse øtta leiser. Og David, som vi nevnte i Johanne, han isker og i flere av sønnen Salmon, hvordan han øttaleser kviler og i Guds hånden. Han skriver i Salme 112, ørende 8, at han øttast ikke for ringen tøyen. Hjertet hansare støvot, til lyder av Herren. Fast hjertet hansare og øttalest. Såleis drøyver kærleiken, og drøyver Guds omsorgan, og drøyver Guds nærværa, øttan ut. Vi eier at kunne bruka øttan av imskan hot.
det godt av være bensjen, tar vi ta grund av være bensjen. Så ta vi mer realistisk. Det godt at være et sinterbensjen for en pråtøkke, så han som et sinterbensjen for pråtøkkene, han leser mer opp på og fyrrekker seg mer. Men samstundes det nøyut at løyta av Guds omsorgan og Guds kærleika, så at vi har styrke og kunne leva etter som, etter kjent og etter leis. Og i en ofta høren veruleika. Onker har spurt meg, ja, men har du løyve til å øttast? Jeg sier ja, jeg må øttast, til jeg et menneske. Men vi kunne være fyllt vid Guds øtta, men vi kunne eisen være fyllt vid menneskeøtta. Hesen sannleikken vil tidgen fram og i jøgnen alle jobbsbok. Her har vi jobb som øttast. Det den store jødiske listamøveren Mark Chagall som avmyndar den øttafotla jobb. Og hever han løyve til å sia vi nekran at han øttast? Hever han løyve til å være ærlig at han øttast? Ja. Og hva det han sier? Han sier så sterk ord som «Tog ta og reist, ramar meg, og ta og sjelve fire kjemmer iver meg. Jeg har ikke fri, ikke regg, ikke kvult, alt du kjemmer nødj engest. Hatte jobb til han ærlig. Han hever mist et synder av sånne godsøtta, og et synder av sånne trygg. Men, måder enda noen av båtjene, ta ser han av nødjon hvor god og verleika noen hvis hun omsorgan. Og han sier at ikke utan te og i tøyendene søtte hei hørst om te god, men nå har eia mot se te. Ta kommer jobb atter til te kvult og ta trygg og ta øttaløse som han hei oppronalige. Og i byrjanen, ta lesa vid, ta rest i jobb seg opp og skradde kappan, klippte har av høtten, kasta i sitt gjerrar og tilbe, og sier, nætjen kom i ur morløyve, og nætjen ferdig her atter, Herren gav, Herren tog, navn Herrens vere lova. Jobbsbok byrjar vi endan, og enden vil tidsen opp i byrjanen. Her ser jobb at han alltid i Guds hånden. Hver han som misser, så hever God merke at djeva honom. Vi spyrir atter hva kærleik. Vi låser i teksten om, og i tog kærleik Guds åpenbæraver middelen okkar. At God hever sendt sånn inn einborn i heimen, for at vi skulle leva vid honom. Og i hæsum kærleiken, ikke at vi har elsket God, men han hever elsket okkon, og sendt sånn til båt for synder okkar. Hæsen kærleiken gjever okkon fri. Han vi takkar for henta kærleika fra gode kan kvila og i Guds fyrirgjøvande nøye og frie. Og i teksten så vi at hesen kærleiken gjever okkon dyrve og i det daglige løyven og enta dyrve doma det. Og at hesen kærleiken reker øttan ut. Marius Absalonsen, han hever et ørende i en indeslig og hodtakende solme, nummer 535 i okkara bok, her han sier i nye lænen, etter at han var sagt, som et vrek av havsens baron, bort vid streimen og rek, inntil og Jesus haron fikk et evigt fastat hek. Og så kommer nye leie. Øtta lest mot skipet enkra, det kan ikke dreia her,
enkra li vi Jesus, fagra havn mot heim her Det av sånn så, at vi kunne kvila i Guds kærleika. Han fevner alla stene, og i hverjon omstøvun vid i. Og det Herren signa sitt år, og hjelp okkon at takka gode for hansara kærleika, som han åpenbærer av Golgata krosset, og som han leder flåda til okkon, og som vi kunne leva i kvann det. Amen. Vi får synja sanje nummer 831. 831. God eretøyn, hørte tøyna rødt. God eretøyn, hørte tøyna rødt, fri du tala i timun. Og man let meg støya og større trinn, meir og meire nær til tøyn. Drømme narre, narre, narre Herre mun, nær til krossen som du bär. Drømme narre, narre, narre Herre mun, til barm som bråten vær. Halka du med hatt til at tjena der, tjøknom tøyna guddomskraft. Gjev meg trygg og mot, gjev meg tål og vann, meir enn fyrre havet haft. Drømme narre, narre Herre mun, nær til krossen som du bär. Drømme narre, narre, narre Herre mun, til din barm som bråten bär. Kvarja gleje gav eit for stund tjått her, og hans virke her fann. Ta bortjøkne, og vi te av god, som vi vins og en tala kan. Drømme narre, narre Herre mun, nær til krossen som du bär. Drømme narre, narre, narre Herre mun, til barm som bråten vær. Karlakser og djup, ei kanna, fyr en fjør og rekve mer. Fytling gleje som ei kan få, fyr en rødt mun, tagnar her. Drømme narre, narre Herre mun, nær til krossen som du bär. Drømme narre, narre, narre Herre mun, til barm som bråten vær. Nå hører vi Rikard Svarsson. Kommande sunnudag, nedvarspa vid atter tale og sang,
klokkan 11. Og klokkan 12 nedvarpa vi til bøttenen, sundagsla sanger og sundagsla søv. Så blir velkommen etter sundag klokkan 11 og klokkan 12. Vi tok som tykken som sida fjarskåten og gjør med en person, trobar okkara som arbeider fra Philipsøkjen over Papua Ny Guinea, i Afrika og Sur-Amerika, Grønlandet, har en sikne til arbeid som tidgjera for han. Og tykken som i fargen sida Albert, og i Søtterhalte, at Herren skal gjøre tykken svimfri øysene, og vi enda vi at lesa sikningene som Herren be Aaron sikne Israelsfolk vi da han sier Herren sikne til og varvøyde til Herren lærte annerledes sutt lysa ivi til og være til nøyvor Herren lytte asjansyna ivi til og gjøre til fri vi skulle enda ved bøn og så sendja den sang attana gau god og fær okkara tusmerst fær miskunnar og god allra trøstar vi beder om at du skal trøsta og uka teg som øttast for morgendenon for kommande døvon og i hesson troble døvon vid liva ui takk for at vi kunne komme til tøyn og i året tøyn takk for at du sier at du erst god, at du erst og at du lønner tøymon som søgja til hjelp okna søgja til og hava samfella vi til jøkken sånn til Jesus Kristus. Takk for at du alltid erst her, nærværende, og at vi alltid kunne komme til tøyn. Vi jøkken årtøyt og i bønn. Så ledger vi land og folk okkar hendur tøynar. Myndeløganar, som hava urager i hesson døven, vi koronasmittene, og vi om at sjå ta med vursta om kynsem her. Og vi takkar til og i Jesu navn. Amen. Takk fyrir alt de som har lytt av i kvöld. Vi færa til søgnast Sintja Sanje nummer 829. 829, to er vi klettur, mot sjål tjatt her.
Herre